å stå og nevne navnene til de som da har jobbet I over 15 år I snitt. Det jo My Bitch, det jo Marit Røvik, det jo Gunn Drøm, det jo Grete Reynoldsen, Greta Reynoldsen, og det jo Anita Lyså, og Anita Knudsen, og Nelly. Så har de hatt fantastisk hjelp av Inge og Ulrik og Torsten. Jeg skal ikke si så veldig mye mer, men det var utrolig mange godt kjente ansikt. Ha en fabelaktig kveld. Tusen takk for at akkurat du kom. Takk, takk.